God morgen. Da våkna vi. Ringer vekker dere også. 8.05. Jeg skal bare si at vi har startet en ny vlogg. I dag det fredag, 17. desember. Så vi gang med en ny video, så får vi se hvor mange dager vi bruker på filmen her. Men ja, vi skal i utgangspunktet skal vi flytte rom, vi skal på ski. Så det faktisk en del som skjer i dag, så det bare å henge med. Men vi skal i hvert fall starte på å si god morgen. Så skal du si morgen du også? Morgen. Morgen, det er alt du vil si? Ja. Ok. Ok, men da skal vi få i oss litt frokost, og så er det det som er neste på planen, før det blir litt skigåing og diverse. Så frokost neste. Ja, da har vi kommet oss på frokost. Jeg har rundet meg for første gang på oppholdet her, bacon. Jeg har rundet meg det, jeg også. Men så kommer jeg til andre siden bord her. Så er det pannekake, tre stykk, noe sånn dessertklump, en croissant, egg og bacon, musli og frukt. Altså, du har tatt alt hjemme, du. Ja, jeg gjorde det i dag. Skal du kose deg, du? Ja, jeg skal det. Ja, og du er på ferie. Ja, og jeg er uten til det. Ja, det skjønner jeg. Det er sinnssykt, den frokosten her. Jeg tar meg en skinkebit og et par agurkskiver. Ja, og bacon, da. Ja. Så jeg trenger ikke mye mer her, da, men... Jeg trenger mye. Du trenger mye, ja. Jeg får kjøpe folk. Vi spiser med en ganske fin utsikt, da. Og det som er digg er jo at... Vi klager ikke. Det som er deilig er jo at jeg har trent. Ja. Så vi sitter her liksom og tenker at nå må vi kjøpe oss ut. Jeg vet. Det er så deilig følelse. Ja, du er så god da du har trent, du også. Ja. Jeg var egentlig så glad vi bare fikk sove lenge i dag. Ja. Det var deilig, det, ja. Ok, men vi ses nå mest sannsynlig sånn i 1-2-tida når du er ferdig å få spist opp etter her, da. Ja, når jeg ruller opp rommet igjen. Jeg har med tralle. Herlig. Ok, men kosa. Det så godt ut da. Mm. Så kan du kose oss her i videoen. Ja. Mm. Ha det. Ha det. Nå er vi klar. Hei, jeg er så klar da. Du har fått på deg klærne dine, og hjelmen, og lua, og eller alt det er på. Ja, så nå skal jeg leve livet. I bakken? Ja. Du ser sexy ut i klærne her, da. Takk. Du ser ganske sexy ut, også. Hvertfall med brillene. Jeg vet. De er. Ja. Ok, men da sier jeg bare god tur, da. Så snakkes vi i bakken. Vi snakkes i bakken. Ok. Ha det. Ha det. Ja. Kan det bli stort finere enn det her, da? Hæ? Så sykt. Hvordan går det på skipen, eller? Her er det i hvert fall helt sinnssykt strålende. Her er det nykjørte spor, trykkersvinner. Og perfekt å gå på ski. Jeg regner med det ikke er så verst i bakken, eller? Så vi kan jo kose oss. Og jeg regner jo med at når det skjer det været her, det er vindstilt. Sol, det regner jeg med at det kommer til å være fint til deg også. Så her er det bare å kose deg. Herregud, så nydelig. Håper å kose deg. Jeg er i hvert fall koset meg, så skal fortsette med kanskje litt b-roll i dag, hvis jeg får det til. For i dag er det jo sinnssykt fint å ha skøyte, så går det an. Oi, oi, oi. Hei, Johannes. Her kommer en liten stemningsrapport fra bakken. Jeg sitter i sola og spiser lunsjen min. Det er sol. Påskestemning, snø, heldigvis. Det blir ikke stort bedre enn det. Håper du koser deg på ski også. Sliter på bakken her. Så jeg bare kjører ned. Tar heisen opp, sånn som det skal være. Vi snakkes.
Hello! Ok, velkommen til ny leilighetstour. For her kan du faktisk kategorisere som en leilighet. Kan du ikke det? Ja. Ok. Nå starter vi her. Her har vi da kjøkkenet. Her står det litt, ja, første og andre premie fra helga. Her er linsa som egentlig skal ha på. Her har vi litt, det er jul, så vi har litt forskjellig snop. Litt tran. Ja, egentlig sånn. Her har vi litt minibar og, ja, jeg har tatt med en hel flaske med solbær-sirup. Så det er viktig. Essentials, når jeg er ute og lyse. Skjønner jeg. Ok, det var liksom kjøkkenet da. Herregud! Og så går vi inn på klesrommet, for alle vet jo at når man reiser så er det viktig å ha et klesrom. Så her er klesrommet. Jeg må si at vi har organisert det ganske bra. Nei, men det er jo ganske greit. Her er liksom mine klær. Her er Pernille sine klær, så ser jeg at det er mye rota, mer rota. Nei! Jeg fikk fire hyller! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hyller. Nei! Det teller ikke når du har lagt klærne igjen. Men det beste da, er jo at man kan ta bort rotet. På denne måten. På den måten, ja. Helt ryddig her. Ok, så går vi over til kontoret. For jeg har jo en dayjob. Som er å spille PlayStation. Så her har vi tatt og koblet opp TV-en. Jeg sto egentlig en litt annen plass, men her har vi koblet opp TV-en og har PlayStation og alt sånt. Det er bare å få spilt i vei. Så over til senga. Soverommet. Ja, soverommet. Ganske fin. Du må teste senga da. Hard. Ganske hard. Jeg er ganske hard. Slå meg litt annet, men ok. Og så, utsikten skjer dere ikke noe, for det er mørkt. Og så, her står egentlig TV-en. Men her er jo da juletreet våres. Ja. Så her har jo mamma sendt meg litt sånn pakka og sånn, vet du. Og mormor. Det er litt diverse. Mormor har sendt meg, jeg kjenner jo at hun har sendt meg i bok. Men så må vi jo inn, ja, så må vi inn for stua. Ja, det er her da. Så her er stua. Ganske nydelig, vil jeg si. Ja, ja. Og så inn på badet. Her er da badekar. Som dere ser. Fint. Ja. Og så, inne her, toalett. Så her får man på do. Og gjør fra seg. Ja. Nei, nei. Ok, og så har man jo en dusj. Det foregår inne her. Så bare står man her. Og så bare kommer den ned fra taket da. Sånn. Det fæler ned på bakken. Så... vi er godt fornøyd med oppgraderingen vi har fått. Vi har vært heldige. Nå skal vi faktisk finne senga. Og lede søte liv. Ja. Det gode liv. Sack og Kodis gode liv. Pernille og Johannes søte hotellliv. Søte hotellliv, bare, ja. Så det er i hvert fall planen. Så i morgen kan vi filme litt av utsikten og sånt, men vi ville filme noe når det var litt, så litt fint ut. Så vi har med Pernille på tur, så vi roter mye. Å, herregud! Så ser vi stygt allerede i morgen, men sånn er det. Jeg gidder ikke å si det nå. Nei, jeg gidder ikke å si det, for hun er enig. Men nå sier vi godnatt, og så snakkes vi i morgo. Morgo, ja. Morgon. Ha det! Ha det. God morgen, folkens. Nå er vi tidlig på ånd. Jeg snek meg ut av rommet. Pernille lå og sov. Jeg er på løpemølla, som du ser. Så springer en intervall nå på morgenskvisten før resten står opp. Ja, litt for å få pustet litt, gjøre litt annet enn å gå på ski, og også rett og slett bare for å bryte opp litt den standarden på hvordan jeg har gjort det med... Kanskje jeg kan legge meg? Også litt på å bryte opp den standarden på hvordan jeg har gjort det med trening siste uka. Det er veldig sånn, ofte så trener man 9 til 11:30-12, og så ut igjen klokka 4-5, ja, og så ny økt, men nå tenkte jeg skulle trene fra 6:30-7 til 8:30-9, og så, ja, spise frokost, og så ut igjen i 2-tida og få liksom en andre økt, så rett og slett bare endre litt mønster og gjøre litt annet enn jeg har brukt
Så nå springer jeg motbakke først. Så springer jeg motbakke I 45 minutter. Før jeg skal sette mølla på flatt og springe 1000 meter av. Så ja, da har du planen min. Så god morgen. Nå kjører vi på med intervall morgenskvisten. Ski. Sola skinn. Det sinnssykt fine forhold. Men nå har vi gått I 40 minutter. Men da måtte jeg ta en pause, for at, det jo sprint. Sprint. Det sprint I Dresden. Så vi må viktig få med seg hvordan resultatet går der. Og da jo alltid gledelig da, å komme inn til telefonen, og så ser du at Håvard Haugbøl leder fra laget. Kaboom! Det deilig. Så Haugbølen I front foran... Sjov og Shoemaker, så både Even og Sindre og Finn og Thomas Helland og Skånes har ikke kommet inn. Ja, Skånes kom inn der, det ser mørkt ut, men nesten alle norske videre, så det godt. Og det som kanskje da kjipest, det jo å se at Bolsjonov 28 nå. Så det blir spennende å se om han holder seg innenfor da. Det kan jo være at den klarer det, men det blir I så fall på hengende håret. Så vi får se, men I hvert fall gledelig å se taugen I front der. Så nå skal jeg ut og kose meg videre oppover sola, for jeg skal ture ta en liten høyrekøtt og komme seg hjemmeover. Så det går an nå altså. Koser du deg? Ja. Ja? Ja. Ja. Men du? Ja. Ganske greit, nå ta litt pause og sjekke resultatet, og det ikke verste det, altså. Det spennende her, altså. Det verste at jeg får ikke trent, for jeg må jo få det med meg. Jeg jo så interessert at det jo farlig. Men sånn vi får jo ikke oppdatering når vi kommer inn og skal sette oss og se på skirenne. For det skal vi gjøre med middagsbordet eller lunsjbordet. Så det planen. Ja, vi skal kose oss I solene. Ja. Vi skal sleike den sola. Bli så brun. Jeg måler da. Det godt at man kan bli brun I desember også. Ja, det deilig. Hopper fint I Norge og Trøndelag ser det helt forferdelig ut, men sånn det. Vi har valgt riktig plass I år. Ja, vi gjorde det. Så nå må vi fortsette å trene. Ja. Ok. Ha det. Ha det. Ok, vi må bare kjappe oss og sjekke inn, og så må vi si at vi skal avslutte vloggen. Fordi at jeg skal kjappe meg ut og trene. Det skal ut til en vlogg I dag. Og så skal vi sjekke tilbake igjen. Første juledag kommer det en ny vlogg, mm-hmm. Så da får vi se. Kan vi gå på julaften? Hva tror du vi gjør på julaften for henne? Du skal sikkert trene eller intervallen tidlig på morgenen, så jeg må bli med på det siden da. Mm-hmm. Og så skal vi slappe av litt, og så må vi jo spise og sånn da. Men du må ikke røpe alt vi skal gjøre nå. Nei. For det skal vi få se første juledag. Ja. Så får vi se gaven, Pernille får av meg julegave. Og hva Johannes får av meg julegave. Mm-hmm. Så... Nå tror jeg bare avslutter og gjør det kort, og så ses vi første juledag, om, altså om 3 dager, blir det vel. Ok. Ha det. Ha det.